Så ta godt imot. Her er da første gangen jeg snakker på landsmøte. Jeg har snakket I stortingssal, men her nytt. Kjære landsmøte, jeg vil starte med å si at jeg enig I alt det som Arne Ivar Mikkelsen sa I stad om oppdrettsskatt. Men jeg vil også snakke litt mer om oppdrett fra perspektivet til en grønn, ung framtidsoptimist. For vi I Venstre vet jo at det staten som lager grønne, levende lokalsamfunn. Nei, beklager, det ikke staten som sørger for grønne, levende lokalsamfunn. Det det primært næringslivet som gjør. Vi har hatt en enorm teknologiutvikling I oppdrettsnæringen helt siden den startet. Og hvis vi skal nå målene våre innenfor dyrevelferd, så vi helt avhengig av at det her fortsetter. Og vi vil jo ha enda strengere krav. Da må vi gi muligheter til næringslivet til å oppfylle de her kravene. Vi må huske at I næringen her så jobber det folk med alt fra yrkesfag til doktorgrad. Dette potensielle velgere for oss. Dette eller kanskje var, fremtidsoptimister som I dag litt mer skeptisk, for at næringen så glad I blir snakket ned og skattet ned. Jeg vil at vi skal gi dem her optimismen tilbake med en skattepolitikk som fremmer de målene de ønsker, og ikke bare inntektene til staten. For jeg skjønner jo det at det kan være frestende når du finansminister å ta inn 3,5 milliarder til. Men det her sparker jo beina for en næring som kan gi oss god mat, det kan gi oss bærekraftig mat, levende lokalsamfunn I mange, mange ti år fremover. Og da tenker jeg at vi I Venstre, vi skal jo nettopp se fremover, og da må vi huske det også I denne saken. Så kjære landsmøte, lett oss vise at vi fremtidsrettet. Lett oss vise at vi bryr oss om dyrevelferd og natur, og gir næringen muligheten til å løse de problemene her. Lett oss vise at vi spiller på lag med næringsliv og distrikt, for det jo sånn her vi I Venstre skal skape grønne, levende lokalsamfunn. Takk for meg. Takk, Guro. Da neste inntegnet taler Trond Svandal fra Viken om